Ja, da har vi en liten forelesning om styrketrening til prøva, hvor vi går litt i dybden. Så her går vi gjennom det du bør og kan kunne. Da snakker vi om for å få middels til høy måloppnåelse. Og her skal vi også gå gjennom litt mer i dybden om hvordan muskelen er bygd opp, og hvordan den fungerer, hvordan en muskelkontraksjon foregår. Vi skal gå litt ned i dybden på muskelfibertyper. Og det er det dere burde sitte igjen med da, når vi er ferdige her. Og også enda mer i dybden på hvordan muskelen fungerer. Vi har altså ulike typer muskelarbeid. Så forrige time så hadde vi om noen styrkeøvelser. Og da skal jeg bare ta ett eksempel på en øvelse og hvordan musklene arbeider. Når dere tar pushups eller armheving, så er det armstrekkerne som jobber. Hvis du har smalt tak, altså kort avstand mellom armene, så er det i hovedsak armstrekkerne som jobber under denne øvelsen. Da jobber armstrekkerne som en holder, som jobber isometrisk. Når du da har strake armer og står oppreist og står stille på vei ned, så jobber armstrekkeren som en brems, altså eksentrisk. Den prøver å holde igjen. Når du er nede og skal opp igjen, så jobber armstrekkeren som en konsentrisk, altså som en motor. Så det er altså da pushups. Det samme er det på benkpress. Det er det samme musklene som jobber. Hvis du kjører smalt grep, kort avstand mellom armene, så er det i hovedsak armstrekkeren. Har du breit grep, lang avstand mellom armene, så jobber brystmuskelen mer og mer jo lenger avstand du har. Husk altså, samme muskelen jobber både ned og opp. Og sånn er det i mange øvelser. Ikke alle, men i mange øvelser så er det sånn. Ok, skjelettmusklene. De er festet til knokler ved hjelp av senen. Den går over ett eller flere ledd. Her går muskelen over ett ledd. Utspring. Det er nærme sentrum. Her har du også da utspring, fordi det er nærmest kroppen, altså overkroppen. Og her har du da feste. Ikke sant? Her er feste. Antagonister, det er to muskler som går over samme ledd, men som har motsatt virkning. Her har du armbøyeren, og her har du armstrekkeren. Det er altså motsatt funksjon i det leddet. Derfor heter det antagonister. De musklene som har samme funksjon i et ledd, det vil si de går over samme ledd, sånn som her har du den todelte armbøyeren, og her har du brachialis. Begge de to musklene, de går over albueleddet, og begge de to musklene, når de trekker seg sammen, så bøyer de albueleddet, og så drar armen oppover. Det kaller vi for agonister. De har samme virkning. Litt om hvordan en muskel er bygd opp. Vi kaller altså da muskelceller for muskelfibre, fordi de er lange og tynne som en fiber. Men vi har også rundt hver muskelfiber, så har vi også bindevev. Styrketrening, det gir altså da tjukkere muskelfibre. En muskelfiber med bindevev rundt er delt inn i flere myofibriller. Okay, så én muskelfiber inneholder mange myofibriller. Hver myofibril inneholder mange typer, altså mange aktin- og myosintråder. Og aktin og myosin, det er altså da proteintråder. De er veldig viktige når vi skal ha en muskelkontraksjon. Det er der det skjer. Så aktin og myosin er veldig viktig, og det finnes masse aktin og myosin i hver eneste myofibril. Ikke sant? I hver eneste myofibril finnes det altså da masse aktin og myosin.
Og så var det da mange myofibriller i hver muskelfiber. Myosintrådene, de trekker seg inn mellom aktintrådene. Fibrene trekker seg sammen, altså kontraherer. Når flere gjør dette samtidig, i flere myofibriller, i flere muskelfibre, så vil dette da skape en bevegelse. Her ser dere, dette her er myosintråd, og så ser dere de hodene her. Det er myosinhodene. De myosinhodene her tar tak i aktinfilamentet. Dette lille her er aktin. Så tar altså da myosinhodene tak i aktinfilamentet og drar det nærmere midten her. Her ser dere en linje. Man skal altså da myosinhodene prøver å dra aktinfilamentet mot den linjen her. Der. På andre siden her prøver å dra aktinfilamentet mot linjen. Ok? Disse her aktinene og myosinene, det finnes altså mange av disse i myofibrillene. Her ser dere en muskel som er sammentrukket. Da ser dere aktinfilamentene er veldig nærme den tråden i midten, ser dere det? Veldig nærme. Myosinhodene har tatt tak og dratt de filamentene mot hverandre og nærme den linja i midten. Her ser dere en slapp muskel, altså en strukket muskel, en lang muskel. Og da ser dere her, ser dere altså da aktinfilamentet er ganske langt unna den tråden i midten. Ok, og det er den på begge sider. Så her har altså ikke da myosinhodene fått dratt nok. Så her ser dere at denne enheten her, så vil dere se det at aktinfilamentene er langt fra hverandre, det vil si at den enheten her er ganske lang, og da blir muskelen det også. Det samme motsatte her, her er denne her er ganske kort, og da er også muskelen kort. Og muskelens oppbygning. Fra topp så har du hele muskelen med muskelfasien rundt. Muskelfasien er bindevev, det er bare veldig, veldig sterkt og glatt bindevev. Og bindevev er også det som fester til knoklene. Ikke sant? Som går, når muskelen går over i en sene, så er det bindevev. Og bindevev som er rundt muskel, og rundt hver muskelbunt og rundt hver muskelfiber, det gir blodforsyning. Og det er jo viktig for å få næring til å gjøre de oppgavene det skal. Når det gjelder oppbygningen her, så har du også en muskel med muskelfasen rundt. En muskel inneholder mange muskelbunter, og hver muskelbunt inneholder mange muskelfibre. Hver muskelfiber inneholder mange myofibriller, og hver myofibrill inneholder aktin og myosin. Så fra topp så har du også en muskel som er delt inn i muskelbunter. Muskelbunten er delt inn i muskelfibre. Muskelfibre inn i myofibriller, og myofibriller inn i aktin og myosin. Her ser dere hele muskelen. Her ser du muskelfasien rundt. Så er hele denne muskelen. Her ser du at dette er en muskelbunt. Det er en muskelbunt. Det er en muskelbunt. Her ser du det tatt ut av en muskelbunt. Dette her er altså en muskelbunt. Og inni hver muskelbunt så er også da mange muskelfibre som dere ser her. Disse røde prikkene her er altså da muskelfibre. Her ser dere da muskelfibren, som da du ser også det bindevevet som er rundt. Og så inneholder også da muskelfibren her mange myofibriller. Her er masse myofibriller. Og så er det da, hvordan får man en muskelkontraksjon? Jo, for det første så må en muskelfiber få melding fra sentralnervesystemet.
sentralnervesystemet, det er da hjernen og ryggmargen. Hjernen og ryggmargen. Ryggmargen er den tjukke, pølseaktige, pølseaktige tråden som går ned fra hjernen og gjennom ryggraden. Den meldingen som muskelfibren får, den må enten komme på eget initiativ eller fra sanseorganer. Og hvis den kommer fra eget initiativ, så er det altså da hjernen som gir beskjed. Hvis det er fra en sanseorgan, for eksempel huden, som sier fra at den kokeplatte her er veldig, veldig varm, du må ikke ha hånda di der, du må fjerne den så fort som mulig for ikke skade deg. Så kommer det signalet fra huden inn til ryggmargen, ikke sant? Og så ut igjen direkte til muskelfiberen. Da har du fått en refleks. Den beskjeden som blir gitt, det blir gitt som impuls. Det kalles altså en impuls. Den går gjennom nerva. Og når da den beskjeden, det signalet, impulsen har kommet til muskelfibren, så vil det da, hvis det har kommet til mange nok muskelfibre, skje en kontraksjon. Og den enheten og de som er viktig for å få til det her, det er altså det vi kaller for en motorisk enhet. Og en motorisk enhet, det er altså da en nerve som går fra ryggmargen, her ser dere ryggmargen, og så ser dere nerva her. En nerve og alle de muskelfibrene den nerve har kontakt med. Her er det bare tre muskelfibre, men en nerve kan vel ha kontakt med opp til flere hundre muskelfibre. En motorisk enhet er altså en nerve og alle de muskelfibrene den har kontakt med. Som sagt, mange muskelfibre må til for å få en kontraksjon. Så det er mange muskelfibre som må få beskjed, signal, om å trekke seg sammen, og som da trekker seg sammen hvor aktinfilamentene blir dratt mot hverandre av myosinfilament. Her ser dere altså da nerva, så ser dere at den har kontakt med mange muskelfibre. Avslutningsvis skal jeg bare si litt om muskelfibertyper. Vi har tre typer muskelfibertyper. Vi har type 1. De er langsomme og utholdende. Vi har type 2A, som er hurtig og ganske utholdende. Og type 2X, som er svært hurtige og lite utholdende. Type 2 er også sterkere enn det type 1 er. Dette her er veldig lite trenbart. Det er mest genetikk, altså arvelig. Så hvis du har mange type 1 muskelfibre i kroppen, flere enn type 2, så egner du deg mer for utholdenhetsidretter. Hvis du har flere type 2 muskelfibre, type 2A eller type 2X, så egner du deg mer for idretter som krever mye hurtighet. Styrke, som ikke krever så mye utholdenhet. Type 1, for eksempel langrenn, maraton. Type 2X er jo svært hurtige muskelfibre, og da vil jo det være en sprinter, 100 meter, 200 meter sprinter, kanskje en kulestøtter. Mens type 2A kan være kanskje en litt mer mellomdistanseløper, for eksempel. Det kan også være veldig viktig i idrettene, det er hva slags type muskelfiber du har mest av. Og type 2, det er også da det vi kaller for eksplosiv. Så er det sånn at hvis du trener mye styrke, så kan type 2X, altså mye maksimal styrketrening, så kan type 2X muskelfibrene gå over til type 2A. Da blir det jo litt mindre hurtig muskelfibren, men de blir sterkere, og dermed så kan du utvikle mer kraft, og derfor så blir du også mer eksplosiv. Da avslutter jeg.